Ja, de så på film i går, i hvert fall en del av det. Det er jo klart, vi skal jo lære ungdommen opp til... Det er litt voksenopplæring å vise god kultur til de også, og da må vi jo selvfølgelig til Hollywood. Så i går så var det filmaften, og de så Ridley Scott sin store film om Romerike, nemlig Gladiator fra 2000, hvis jeg husker rett, der omkring. Med Russell Crowe, hovedrollen, fantastisk film. Og mektig musikk, ikke minst. En av de store innen filmmusikk i Hollywood er jo Hans Zimmer, personlig favoritten min. Veldig mørk musikk passer bra til filmen. Så det siste vi skal spille for dere, det er filmmusikk nettopp fra den filmen da, fra The Gladiator, av Hans Zimmer. Hvis applausen står i taket, skal vi ikke se vekk fra at vi har en pandemie. Det får vi se. Så filmmusikk fra Gladiator. Thank you.
tusen takk for det. Det var fint. Og godkjent applaus.